Dagens fakta er 1, 2, 3. Skjønner du? Nei. Ok, dagens fakta er jule 1, jule 2, jule 3. Jule 3! Det er ikke laget av bjørk, det er ikke laget av eik, det er ikke laget av furu, det er ikke laget av buru, det er ikke laget av kuru, det er laget av gran. Så, juletre. Treet vi av en eller annen grunn går ut i skreven, kapper ned, dreper deg, tar med like, inn i stua, pynter deg, går rundt deg, synger for deg. Mamma, mamma, pynter ikke du egentlig et lik nå? Nei, gutten min, jeg pynter juletre. Men mamma, juletre lever, jeg sa. Nei, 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 nå får du slutte å tulle, gutten min. Pynte, pynte. Pynte. Men mamma, jeg lærte det på skolen at trær lever. Hysj nå, gutten min. Så, det betyr at... Hysj, sa jeg, gutten min. Pynte, pynte. Det betyr at pappa er en morder, og du pynte like. Hold tåta, Timmy! Alltid skal du ødelegge julestemningen. Ta den og gå og lek. Yippie! De første som dro inn juletreet i stua var tyskerne på 1500-tallet. Det er i middelalderen. Høh, jeg er i middelalderen. Her har vi ikke iPhone og PlayStation. Juletreet skulle minne oss om livet som spirer. Ironisk, når den er dev! Granjuletreet kom ikke som tradisjon i Norge før på 1800-tallet. Som vanlig så henger nordmenn litt etter. Hei, jeg er en nordmann. Har du hørt den nye sangen Gangnam Style? Og hva pyntet nordmenn originalt juletreet med? Rosiner, og epler, og småkaker, og godsaker, som skulle henge på treet frem til 13. desember, hvor det var lov til å spise det. Se for deg sånn halvmugne 13 dager gamle bakerier og godsaker som du plukker ned treet og spiser. Andre ting vi pyntet juletreet med var en julestjerne i toppen av treet. Betlehemstjernen. Typ Jesus. Apropos Jesus, følg med nå. Og så pyntet vi med en norske flagg, fordi vi er så stolte over å være nordmenn! Bare så det er sagt, så synes jeg at du kan pynte med hvilket flagg du vil. Men ikke svensk. Nå om dagen så pynter vi treet mest med plastikkræl, fordi vi er så opptatt av miljø og klima. Satirealarm! Visste du at noen folk gir øl og hodepinetabletter til juletreet i stedet for vann? Hodepinetabletter kunne nordmenn trengt under 2. verdenskrig. Vi var okkupert av tyskerne. Fanget og alene. Kalve, uten håp. Vondt i huet. Hodepinetablett. Heldigvis fikk vi hjelp av britene. Så vi sluttet vondt i huet, og etter krigen, fordi britene hjalp oss, så gir vi nå et stort juletre til London hvert eneste år i en takkejulegave for at det hjalp oss i krigen. Altså, det er en veldig bra gave. Det er veldig kult å få et norsk stort tre. Vi har svære trær, fjorder og troll. Vi kunne fått ganske mye spenn for de treene. Juletreet vi gir til England er et symbol på at vi trenger hverandre og må støtte hverandre. Eller i hvert fall, de må støtte oss i krigen. Vet ikke helt hva vi har gjort for de. Vi har gitt dem et tre. Støtt, støtt. Her er et tre. Støtt. Visste du forresten at ett juletre kan inneholde over 20 000 insekter fordelt på hundrevis av arter? Tenk hvor mange insekter vi sender til England hvert år som takk for hjelpen, liksom. God jul! Fakta til Merino, masse deilig fakta her, Merino, snas med deilig fakta. Kom og hør på Rino, han har masse fakta, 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 snas med deilig fakta.